Ja, ja, hei, hei. Her er en riktig god morgen. Da er det på tide å vekke opp smaksløkene. For vi skal se over til frokostkjøkkenet. Og det var ikke den litt fin. Er du klar der, Sigvart Klunge? Ja. Ja, riktig god morgen, ja. Hæ? Hjertelig velkommen til kjøkkenet. Det som er essensielt når du skal lage mat, det er jo anstendig bakgrunnsmusikk. Kom litt jazz. Den sitter jo så i kula. I dag så skal vi lage sillajazz. Silla, den litt mystiske og lekne fisken, som er akkurat som en trompetsolo. Best når han er litt sur. Nå. Først da, så skal jeg vispe litt saus, og da bruker jeg selvfølgelig disse. Jeg jasser opp sausen, helt til han begynner å puttre. Nå. Og når han har puttret i 6/4 takt, ja da er sausen ferdig. Nå. Hei! Når det gjelder sillajazzen, så må vi jo improvisere litt. Vi skal gjøre mot sausen det som Krzysztof Komieda gjorde med den polske frijazzen. Ja. Men vi får nå håpe da at vi er litt mer heldige enn han da. Ja. Han døde jo som kjent i en brutal rett i koppen-ulykke i Los Angeles på 60-tallet. Ja. Jeg slenger opp i litt eddik. Litt løvbærblad, litt grann løk og vips. Her har vi et helt stort band i gryta. Så skal dette få varme opp da i cirka 5 minutter før selve konserten starter. Ja, da kan jeg vel herved erklære silla for åpnet og sillajazzen servert. Ja. Men takk for i dag da. Jeg håper du kommer tilbake igjen neste gang da vi skal servere favoritten min. Jeg skal nemlig jazze opp kyllingen min. Ja. Så. Ja, jeg så ikke helt hvor det ble av den silla, men det var i hvert fall flott å se på en mann som koser seg på kjøkkenet.